¿Cómo andas, Sofía? ¿Cómo andas? Alex, de mo que cicle so fort, so de molar, Sofía, ¿o? Sí. Ya. Da, da. Så hun går i barnehagen, hun da. Hun har 4 år. Hun er 3,5. Ja. Hun blir 4 år i september. Ja. Hei Alex. Kan du vinke til bestemor? Ja. Liker du den, Sofie? Hæ? Liker du å sykle? Hæ? Alex? Kan du vise Sofie å sykle? Alex? Si hei. Alex? Nei, Alex. Alex? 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 Ja. Fått Også for å finne sykkelen hit. Ja.